Okay. Tøft. Du må ikke gjøre Oi. det. Oi, litt, litt, nei, hula mine. Å nei. Oi. Går det an å velge hvor du er, han? Oi. Nei. Oi, oi, oi. Så redd. Det er som Beyblade. Du må sånn. Og så setter den på deg. Og så går. Og så... Ja! Å, ja. Oh, ja! Ikke sant? Ja! Ja! Oi, oi, oi. Det er så godt. Jeg er forstående. Det er bare... Så det forsvant. Yay! Jeg tar med kløtsjen på meg, så ikke jeg helt... Ser det ikke lenger. Satt den i fri på det på kjørten, eller? Jeg ser det. Jeg får stoppe.